Ja, her ser vi en del av den bagasjen vi hadde med hjem fra påskeøen. Det er fra påskeøen alt sammen, unntagen den modellen av en kano som vi ser her, som ble laget av en innfødt på Marquesasøene, hvor vi også var innom. Det er ikke godt å si på forhånd hva som er i de forskjellige kassene og pakkene, men vi kan jo åpne noe på måfå, så skal vi se hva vi finner. Ja, her kommer den norske arkeologen Arne Skjølsvold, som var en av de fire arkeologene som var med på ekspedisjonen. Ekspedisjonen bestod denne gangen av 23 deltakere, 23 deltakere, hvorav fire var profesjonelle arkeologer. Ja, jeg ser at dette er nok ikke hulesten her. Det er stenøkser av den typen som ble benyttet til å lage de store stenstatuene. Som bekjent så finnes det over 600 jettestore stenstatuer på Påskeøen. Hvor stor var den største av de du grov ut, Arne? Det var vel nærmere 12,5 meter, tror jeg. 12,5 meter, ja. Det var Skjølsvold som forestod utgravningene ved stenbruddet Ranoraraco, der statuene ble laget. Den største statuen som ligger uferdig i bruddet var vel 22 meter lang, 22 meter. Ja, ja. Og det eneste redskap de hadde til å lave disse kolossale statuene var disse primitive stenene. De lå igjen i bruddet, hvor mange vil du si lå der omtrent? Det lå i hundrevis rundt omkring i kraterfjellet. Og umiddelbart nærhet av vulkanen. Det var økser som de rett og slett holdt i neven når de, uten skaft, når de hugg de store figurene ut av fjellet. Samtidig som de hugg med disse håndøksene, så slo de vann på fjellet med flaskegresskar, slik som dette. Disse to redskapene var altså det eneste de innfødte hadde til å lave sine store statuer. Men skal vi se om vi ikke kan finne igjen av hule denne. Ja, bare bort den her. Da tror jeg det er større sjanse til å finne en slik skulptur. Ganske riktig, her har vi en av de mange eiendommelige skulpturene vi fant inne i hemmelige familiehuller. Den har en viss likhet til rongorongo-tegnene, eller hieroglyfskriften, som er kjent fra Påskeøen, men tegnene er helt annerledes. En del av de viktigste familiene på Påskeøen hadde familiehuler, som var gått i arv fra generasjon til generasjon. De inneholdt en mengde skulpturer og andre eiendommelige ting fra forfedrene. Disse hulene hadde en inngang som var så godt skjult at det var håpløst for en uvedkommende å finne frem, og det var bare ett menneske i hver generasjon som visste hvor inngangen var. Vi hadde store vanskeligheter å få overtalt de innfødte til å ta oss med i noen av disse hulene, men vi kom inn i flere og fant at det lå opp til 100 slike stener i en enkelt hule. Det eneste som passet på disse hulene faktisk, var en såkalt aku-aku. For så vidt kunne aku-akuen for en utenforstående ser ut akkurat som alle de andre stenene, men i de innfødtes øyne hadde den adskillige egenskaper som ikke en vanlig stenskulptur hadde. Nede i sekken her ligger det en av de akuakene vi fikk med fra Påskeøen. Det er i de innfødtes øyne et overnaturlig vesen som
passer på hulen og dreper uvedkommende som forsøker å komme inn. Hulen er lyst tabu. Hva dette egentlig forestiller denne spesielle akuaken er vanskelig å si. Det er i hvert fall et skjegget hode med tre kuler på hodet og en pukkel på ryggen, en liggende byste. Denne spesielle akuaken her overtok jeg sammen med en annen akuaku av hulens øyemann, en innfødt som het Pacaratti. Han var uhyre lettet over å bli kvitt akuakon og det ansvaret det innebærer. Allikevel var han så sentimental da han skulle skilles med den, at han gråt så tårene trillet. Nå ser ikke alle akuakoer ut slik som denne figuren her. Akuakoene i hulene kunne ha alle mulige former, se ut som hodeskaller, hender eller dyr. En akuako kunne også være et virkelig dyr, en krabbe i sjøen. Og en mengde, kanskje de fleste akuakoene, var usynlige ånder av begge kjønn. Det fantes både onde akuakoer og gode, og flere av de ledende innfødte hadde gode akuakoer som hjalp seg gjennom livet. Det faktum at ekspedisjonen fant så mye rart nede i jorden da vi grov, fikk de innfødte, eftersom månedene gikk, til å tro at jeg selv hadde en god akuako som hjalp meg til å finne alt dette, og det var faktisk takket være denne utrolige overtroen blant de ellers så høyst siviliserte påskeøboerne, var den som gjorde at jeg selv slapp inn i familiehulene. Jeg har med hjem i hvert fall et halvt dusin slike akuakoer, men det kan være at jeg har adskillig flere uten å vite om det selv. Vi kan ta en titt bort på en annen haug her borte med sten fra hulen. Blant dem ligger det adskillige som for alt jeg vet godt kan være en akuako. Her for eksempel. Dette kan godt være en akuako for alt det jeg vet. Det er ingen som har sagt at det er en akuako. Det er en hodeskalle i sten, i lava. Men den har et rundt hull i pannen, og i en av de hulene jeg var, ble jeg fortalt at en sten av presis samme typen var en akuako. Den innførte fortalte meg at før i tiden hadde ligget malt benmel av menneskeknokler i dette hullet, som var brakte forbannelse på uvedkommende som kom inn. De ville dø hvis de rørte akuakoen. Dette her er en figur som er mer vanlig på påskeøen, og som har vært kjent helt fra oppdagelsenes tid. Det er en såkalt fuglemann, altså fågelmann på svensk. Det er et menneske med et hode av en fugl med nebb. Den finnes overalt i gamle helleristninger og reliefarbeider på påskeøen. Men denne her er altså kommet fra en familiehule. Denne figuren her brakte meg litt av en overraskelse da jeg fikk den. Den fant jeg ikke i en hule, men jeg fant den i min egen sovepose i teltet da jeg kom hjem om natten. Det var en innfødt som het Atan Atan, som hadde vært inne og lurte ned i soveposen min. Det var det første tegn på at han ville vise meg sin familiehule. Han påstod, da jeg spurte hva det var, så påstod han at det var en sjøløve. Det kan man med en gang si at det slett ikke er, for ingen sjøløve har ører. Det er et kattedyr av en eller annen slag. I denne haugen her ligger det ca. 500 slike huleskulpturer. Det er ikke laget av samme håre tuff som statuene i krateret Ranoraraku, men av vulkansk lava. I oktober kommer den amerikanske arkeologen Ferdon over til Norge, som var med på ekspedisjonen,
Og da skal vi begynne å klassifisere og bearbeide dette materialet. En del av det vil havne på Nasjonalmuseet nede i Chile. En del vil bli oppbevart på Kon-Tiki-museet her i Oslo. En del av det vil til og med havne i en hule på ny. Vi skal nemlig konstruere en underjordisk hule under museet her, hvor publikum kan få lov å komme ned og se hvordan disse familiegrottene tok seg ut, der vi vil legge begravelsene, skjelettene slik som de lå, med skulpturene omkring, og der vil antagelig en eller to av akuakuene komme til heder og verdighet igjen.